Hva husker du fra den dagen? Vent! Ulrik! Du sa jeg skulle passe på ham. Ja. Hva skjedde etterpå? Jeg vet ikke. Hva skjedde? Det som skjedde? Så jeg er ferdig her, ikke sant? Du kan godt snakke med henne, men legerne sier at hun er i sjokk og ikke husker noen ting. Er du redd for at det er sant? At hun faktisk dyttet han? Er du redd for det? Nei! Det var en tragisk ulykke der Storm ikke kunne ha gjort noe. Så har det vært noen rykter om at hun kunne ha gjort noe annerledes. Storm drepte lillebror sin. Det er ikke sant det mamma sier. Lyver hun? Det var hun som gjorde det.